Jeg har ikke tenkt å stå her og snakke om komplekser. At jeg også har stekkmerker og åreknuter, hengepupper, valker, mage og appelsinhud. Jeg er 49 år, skal jeg stå her og si at jeg også skammer meg. At alle skammer seg, når skam er selve problemet. Skam er så normalt at vi nesten tror det skal være sånn. Du blir ikke noe penere eller sunnere. Du får ikke noe bedre med deg selv av å gå rundt og skamme deg. Du blir ikke et bedre menneske av å skamme deg over kroppen din. Skam fungerer ikke. Det som er viktig er at kroppen din fungerer. Nå er det vel også slik at med alderen så blir man mer fornøyd med kroppen sin fordi man blir tryggere på seg selv. Og vi voksne damer, vi vet godt at vi er bra nok uansett hvordan vi ser ut. Men hvorfor vente til man blir voksen med det? Du kan faktisk ta et valg. Du trenger ikke andres anerkjennelse for å få lov til å tenke at du er bra nok. Når følelsen av skam kommer, så sett den litt til side. Da skal du se at det går bra likevel. Musikk.